prinsessekake, teddybjørnkake. Det er jo 1000 måter å lage en bursdagskake på, og det kan være noen gode tips å få med seg fra Rachel Allen's Cake Diaries nå straks. Og gikk du glipp av finalen i hele Storbritannia og Baker på tirsdag, så viser vi den om igjen klokka 20 i kveld. Sponses av BetSafe. Casino, odds og poker på nett. Og P4s radiofrokost med Silje Stang, Bjørn Forlund og Daniel Høglund. De vet hvor de skal lete. De vet hvordan du tenker. Har det skjedd en forbrytelse? Ligger de aldri langt etter. Shooter was standing right there. Bevisene lyver aldri. Go figure. CSI mandag til fredag 19.30 på TV6. En morder, et offer. Somebody really wanted this girl dead. Og hun gir seg ikke før hun vet hvorfor. Do you think he killed your wife? Let me ask your opinion. I didn't listen. Once we ask people, you're who you think they are. Serien der du vet hvem morderen er før hun finner like. Motiv, søndag klokken 21 på TV6. De står sammen. It's gonna be okay. I tykt og tynt. I really want to just help. Well, Dad, you're not helping, okay, so just go home. I can't do it. It's too much. Parenthood, søndag klokken 20 på TV6. Jenny Skavlan, Norges mest sporty kjendis, TV-yndling, en drøm. Men på kjøkkenet, et mareritt. Hvordan kan det da ha seg at Jenny er viden kjent for sine saftige kyllingfiléer? Jo, hun bruker melange. Nå er den lysebrun og holder 160 grader. Perfekt til steking av kylling. Melange. Steke- og bakeeksperten siden 1919. He changed us all, made us stand tall. He made it happen with just a penny. And his name was Super Lenny. Not Benny, not Jenny, it was all Super Lenny. Coldzyme bygger opp en beskyttende enzymbarriere som trekker til seg virus og effektivt minsker risikoen for forkjølelse og korter ned på sykdomsforløpet. Coldzyme er klinisk dokumentert mot forkjølelse. Lev et liv uten forkjølelse. Du får pengene tilbake om du taper. BetSafe. In it to win it. Kom igjen! Mer personlighet. Mitt valg. Min mote. Min stil. Zalando. Helt meg. Mobilbet.com. En verden av spill rett i lomma. Hele livet er jeg tatt sjanser. Jeg måtte satse for å vinne. Nå kan du bli med meg og spille på mobilbet.com. Registrer deg nå og få 100 kroner gratis.
Mobilbet.com. Spill hvor som helst, når som helst. Lyst på denne? Eller kanskje denne? Eller hva med disse? Levert på døren, kanskje? Just Eat har Norges største utvalg av leveringsrestauranter. Just Eat, appen for hjemlevert takeaway. It's something actually like the Queen would wear. People bring their belongings in, we'll value them and offer them a loan. Fra håndvesker til helikoptere. That's a rock and a half. Absolutely stunning. Sounds like me. De kjøper alt. En helt ny serie. Velkommen til Pantelånernes verden. What are you looking about? Quarter of a million. Oh my gosh. Porsgrunn, onsdag 22.50 på TV 6. I like it because it's radical. Innovative løsninger og smakfull design. Dancing look like a move. Designutfordringen, onsdag 21.30 på TV 6. TV 3, TV 6 og Viasat 4 presenterer filmer denne helgen. I know how you're feeling right now. You're gorgeous. I want an adventure with you. But you're in love with me. Don't go. I'm hooked on a feeling. I'm so glad this happened. Tell mine. Oh, I'm a friend. I'm hooked on a feeling. What are you gonna do? You know me. I am playing. Filmer denne helgen på TV3, TV6 og Viasat 4. Tom Cruise spiller en kjekkass-type av en sportsagent som også viser seg å ha hjertet på rett sted i den romantiske komedien Jerry Maguire 21.30 på TV3. Her på TV6 skal det lages både teddybjørnkake og prinsessekake til bursdag med Rachel Allen.